Ja, hola amigos. Vi er fremdeles på campingplassen i Guadalupe, og fremdeles er været nydelig, som det sikkert fremgår av disse bildene. Vi har tatt det litt rolig de siste to dagene. Hvis noen lurer på kaffe, så er jo det på grunn av at vi hadde en enormt hard etappe på sykkel her for et par dager siden. Da var vi langt oppe i fjellene på en grusvei. Håper å si en grusom grusvei, men nei, den var egentlig herlig. Den var grusomt bratt, det kan jeg gjerne si. Den turen den er tilgjengelig på nettet på YouTube. Da må du inn på min YouTube-konto. Og da skriver du bare Arild Helgeland i ett ord når du skal søke. Så finner du YouTube-kontoen min. Det er en video som jeg i hvert fall synes er verdt å se. Det viser litt av naturen rundt Guadalupe her. Og ja, det er veldig fint her. Det er ikke noen tvil om det. I morgen så skal vi også ut på en sykkeltur. Det er begynnelsen på den samme veien, men i stedet for at vi tar og svinger til høyre, så skal vi da holde rett frem eller mot venstre og ta til Alia, som er en by som er litt større enn Guadalupe, som ligger ja, hvor mange kilometer vekk, det tør jeg ikke si. I luftlinje er det vel cirka en mil, men det er klart det blir nok vesentlig mye lengre når vi skal ikke sykle denne her Camino de Villorcas, så den heter. Og anstrengende blir det sikkert. Her på campingplassen har vi spist spansk småhai flere kvelder. Det er ja, rett og slett nydelig, og jeg tror vi kommer til å gjøre det i dag også. I går var vi en tur på karaokebaren her i Guadalupe. Den heter La Norte Karaoke. Og som vanlig så høster jeg stormende applaus på de spanske sangene. Kanskje spesielt på Piensa en Mi og på Bailar Pegados. De liker spanjolene tydeligvis veldig godt å høre at utlendinger synger. Det har jo også erfart når Solveig har vært med å sunge, at det har de sansen for. Når det gjelder juleferien, så har vi prøvd å finne litt ut av hvordan vi kan klare å få til det. Og det ser ut som at hvis vi er villige til å kjøre helt til Alicante, det er ganske langt altså, så går det å fly til Stavanger. Så det blir vel til at vi kommer til å gjøre det. Vi har ikke bestilt det enda. Vi må tenke litt på det, for den kjøreturen til Alicante, den frister ikke på noen måte, men hvis det ikke er noen annen mulighet, så får det nesten bli sånn. Det frister i hvert fall ikke noen ting å overnatte på en flyplass, altså. Det er helt sikkert. Jeg synes Norwegian, de er helt på trynet når de påstår at det går an å ta fly videre fra Torp. For dette er det flyet som de snakker om med videre. Det går neste dag. Ja. Og det samme også hvis vi da tar EasyJet til England. Så er det også neste dag flyet går videre. Det går bedre den ene veien, men den andre veien så er det altså snakk om å overnatte på flyplassen en hel dag omtrent. Og det er bare ikke noe alternativ. Ikke i det hele tatt. Men vi får jo ta en dag om gangen. Vi har det i hvert fall veldig bra her i Guadalupe. Vi hadde jo opprinnelig tenkt å være tilbake i Merida for mange, mange dager siden. Men siden det er så herlig her, så blir vi da til mandagsmorgen. Men da må vi dra hjem. Vi har nå tross alt en del ting å gjøre med avisene våre også da. Så ha en fortsatt flott helg. Det har vi.